Jo, ja, måste man skinna så uppe. Är det vad bra? Ja, men det är inte mina kläder han tar. Det är andra sina kläder. Det är mor. Au! Vi såg så där. Det är på max. Det har blivit explosion. Bang! Vill du säga då? Kan du bära på maskinen? God kväll. Kom! Bli! Sitt! Jeg har besøkt med Henrik. Hei, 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 jaha, så nå skal jeg sende en video. Hør det galt ut, det er hva jeg skal gjøre nå. Faen. Det var på din da. Du har vaskemaskinen og sånt, pei. Er det var flekk? Ja, men det er ikke mine kleder, han tar. Det er andre av sine kleder. Det er mor. Au! Du sa ikke så der. Det er på max. Det har blitt eksplosjon. Bang, vil du si da. Kan du bære på maskinen? God kveld. Kom! Bli! Sitt! Faen! Fette! Nei! Nei! Jo, nei! Si hallo, Henrik. Hallo. Og Henrik, kan du si hva du heter på Snapchat? Nei. Noen sek. Kan du si hva du heter på Snapchat? Jeg tror jeg heter for Holt og Klapyre. Jeg tror det. Nei, ikke jeg. Hva du sa du heter? Jeg tror jeg heter for Holt og Klapyre. Holt og Klapyre? Ja. Føk av det, ja. Nå skal jeg skrive navnet på skjermen nå. Altså, mange slipper. Ja. Jeg får skrive navnet her nå, som kommer opp, så jeg kan hete på Snapchat. Hvis dere har den, tror jeg ikke så veldig nøye om det, men... jeg har ikke noe som kan gjøre noe, for jeg var veldig feig. Så, da snakkes vi. Så, ja, det er...